Og da skal vi over til å snakke om noe som henger tett sammen med begge de to foregående tingene, eller to foregående temaene, energi, klima og ikke minst klimatransisjon. Og til å snakke om dette så har vi Eirik Værnes, som sjefsøkonom i Equinor, Indra Øverland, som forskningsprofessor ved NUPI, og Marie Byskov Lindberg, som seniorrådgiver i Multiconsult, og tidligere seniorforsker ved Fridtjof Nansens institutt. Kan du begynne med deg, Eirik? Hvordan har krigen påvirket Norge som energinasjon? Ja, den har i hvert fall ført til økt bevissthet om vår rolle som, som eksportør og ansvarlig leverandør, både hjemme, men definitivt også i de europeiske hovedstedene. Den har jo vist hvor ekstremt viktige vi er, og politikerne fokuserer jo også nå på, og vi gjør det også i bransjen, da, men hvor viktig vi potensielt kan være, også som en del av energiomstillingen i forhold til å dekke deler av behovet for, for ny energi i Europa, i tillegg til den oljen og gassen som vi leverer hver dag, og potensialet for å utvikle hydrogen, ha stor vekst i vår fornybar energiproduksjon, og potensielt også være lagringsplassen for CO2 for de som måtte ønske det. Og en utfordring der er jo selvfølgelig i hvilken grad kan vi levere. Holdningen til norsk leting etter olje og gass, slik den ble uttrykt i felleserklæringen fra møtet mellom olje- og energiministeren og Timmermans i Brussel i juni i fjor, er en helt annen enn den du møtte i Brussel bare for noen år siden, med fokus på det fortsatt betydelige ressurspotensialet som er på norsk sokkel, og behovet for fortsatt å lete. Og så er jo vår utfordring i Norge da, en er jo om vi på Stortinget velger å fortsette å akseptere at vi skal lete etter olje og gass, og så er jo det vår utfordring i bransjen da, å finne noe som er lønnsomt og tilstrekkelig nært markedet og tilstrekkelig produserbart. Som også kan gi grunnlag for, hvis det er gass vi finner da, så kan det jo både levere gass, men det kan jo også da være fremtidig hydrogen. Så det, og så er det jo, som det ble nevnt av flere her, altså pris. I Norge så er jo nå prisen på energi, for oss som konsumenter, er jo plutselig blitt et viktig tema. Og det er en avveining mellom eksport eller innenriks bruk av elektrisitet. Og hele elektrifiseringsdebatten i Norge er jo, og klimadebatten i Norge, sant? Altså mulighetene for å nå våre klimamål er jo nå påvirket av at vi ikke unngår å elektrifisere viktige utslippskilder. Men her er det blir jo et eksempel på at utenrikspolitiske hendelser kan gjøre det vanskeligere på den innenrikspolitiske arenaen. Og det har også skjedd i Norge. Og strømdebatten er jo et veldig godt eksempel på det. Så jeg tror det... Og så er det jo også... Altså, det at vi er så ekstremt viktige akkurat nå, sant? Altså det er jo litt tilfeldig ved at altså, dette skjer akkurat når vi er kjempesvære som gassprodusenter. 15 år nede i veien. Hvis du tror på oljedirektoratet og regjeringen og norske myndigheter, så vil jo vår olje- og gassproduksjon være vesentlig lavere enn i dag, hvis ikke vi gjør nye store funn. Og da vil en svær vekst å levere på våre fornybare mål, på 30 gigawatt offshore vind for eksempel, hvis vi klarer å levere på det frem til 2040, så vil det bare kompensere for en bitte liten del av det bortfallet. Så for spesielt gasseksporten vår er jo så kjempesvært. Den er minst 10 ganger så stor som vår samlede elektrisitetsproduksjon i Norge. Så størrelsesorden her gjør jo også at vi akkurat nå er så viktige i energimarkedene som vi aldri har vært. Og så har det da både utenriks- og innenrikspolitiske konsekvenser. Hva tenker du, Marie? Er du enig i analysen? Hvordan dette har påvirket Norge som energinasjon? Ja, altså enig i at det er jo de her høye priserne som vi forbrukere merker allermest. En veldig stor forskjell til hvordan det har truffet oss annerledes enn resten av Europa, er jo at vi samtidig sitter med veldig, veldig store inntekter. Når EU innfører tiltak for forbrukere og næringsliv, så er det stort sett basert på at de må ta opp ekstra lån, mens her sitter vi altså med store ekstrainntekter som gjør at det ikke blir en like stor byrde på den nasjonale økonomien.
Og det er observert da, i den nasjonale debatten jo at vi har fått veldig mye økt oppmerksomhet rundt energieffektivisering og enøk, også her i Norge, men at vi fremdeles ligger ganske langt etter i forhold til faktiske tiltak og å iverksette, ja, innføre og iverksette regulering som får ned energiforbruket. Og hele energikommisjonen og debatten rundt har på en måte ført til at det på en måte veldig bred enighet om at vi trenger mer kraft, men det også veldig kontroversielt. Hvor skal den komme, og klarer vi å bygge den raskt nok, sånn at det også kan lindre de veldig høye energiprisene. Ser det likt ut i Europa, Indra? Nei, det ser jo veldig, veldig annerledes ut, som hun akkurat sa. Mens vi tjener rått på dette, som det ble sagt på forrige panel, mer enn 1000 milliarder kroner i ekstra inntekter i fjor, så er det en stor byrde for Europa, og hvor også mange europeiske land bærer en mye større byrde på andre områder, for eksempel å ta imot flyktninger fra Ukraina enn det Norge gjør. Og det jo ikke bare en inntekt som kommer nå, men det en inntekt som sannsynligvis vil vedvare, fordi Russland har vært en veldig stor eksportør av gass til Europa, og olje og kull. Til og med Polen har drevet og kjøpt kull fra Russland. Vanskelig å fatte. Og det veldig vanskelig å se for seg, uansett hvilket scenario man har, at det skal være noe særlig interesse for å gjenoppta eller gå tilbake til den type import på europeisk side. Så de kommer til å etterspørre det for lang tid. Samtidig så har krigen og denne energikrisen gir jo en vitamininnsprøytning til energitransisjon, til overgang til fornybar energi. Og på lengre sikt så har det også implikasjoner for Norge, og viser det vi allerede visste, som at vi ligger bakpå med vind på land, særlig til havs, og med utenlandskabler. Er du enig, Erik? Ligger vi bakpå? Nei, man kan godt være frustrert over altså manglende tempo i utvikling av fornybar elektrisitet. Og hvis vi tar på oss en global hatt, så er det i hvert fall tilfelle. Altså skal vi ha noe som helst håp om å nå klimamålene, enten de globale 1,5-gradersmålene eller EUs 1,5-gradersmål, så må vi investere globalt 3-4 ganger så mye som vi gjør nå. I ny fornybar energi, og i nett, og i lager, og i batteri, og i alt så hører. Så kan vi bare tenke oss hva det gjør av vår avhengighet for Kina når det gjelder internasjonale forsyningskjeder, men det er en litt annen debatt. Og den frustrasjonen gjelder jo selvfølgelig også både i Europa og Norge. Sant? Altså, der er for få prosjekter, det går for sent. Et eksempel på hvor det burde være mange flere prosjekter når det gjelder offshore vind, i hvert fall hvis noen i Europa tar energisituasjonen alvorlig, er jo langs den franske kysten. Og hvorfor er ikke de prosjektene kommet raskere? Hvorfor er rammebetingelsene der ikke til stede? Pengene er der, stål er der ikke. Sant? Så det er jo en annen frustrasjon over dette, at vi må stille i kø blant alle andre som skal ha stål når du skal bygge vindturbiner. Hvis du skulle gjøre europeisk stålproduksjon grønn i form av å ta vekk kullet i industriprosessen, erstatte det med vindkraft for eksempel, så måtte du øke europeisk stålproduksjon med 10% bare for å ha nok stål til vindturbinen. Så det hele økosirken i dette er krevende. Og så er det jo noe med, ja, det norske går for sent, men jeg tror det er også viktig å huske på at Norge er vi er en ekstremt stor eksportør av energi nå. Det kan vi ikke forvente å være om 15-20 år, selv om vi blir en svær eksportør av elektrisitet. Altså selv om vi dobler vår elektrisitetsproduksjon med offshore vind, så kompenserer det bare for rundt 10% av dagens gasseksport. Så den norske energinasjonsrollen vil være helt annerledes. Teknologi kan vi levere. Vi, som statsministeren påpekte, er å være
mottaksanlegg for karbon, CO2, jo en kjempeviktig rolle, det må vi utvikle. Der det svært potensial. Jeg tror i den verdikjeden så det lagret som kommer til å være den knappe faktoren. Ikke, jeg tror vi kan tjene mer penger på det enn vi kan, og det kan være mye viktigere for våre motparter enn røret som transporterer CO2-en eller fangstanlegget som fanger CO2-en. Så vi kan være en viktig energinasjon, men ikke nødvendigvis vi leverer molekyler og elektroner på samme måte som, av samme størrelsesorden som vi gjør i dag. Og det viktig. Men når det sagt, så er det jo klart at vi må få tempo i dette, men vi må også gjøre det riktig. Det er ikke lett å bygge 20 megawatts flytende vindturbiner fort akkurat nå. Og spesielt når du må stille i kø bak alle andre på verftene i Asia for å få tak i materialen. Så. Ja, og samtidig så er jo EU veldig ambisiøst i sin målsetning nå, og de har jo til forskjell fra oss i Norge, satse ambisiøse mål for hvor mye fornybart de skal faktisk bygge til 2030. De har altså økt fornybar målsetningen for 2030 fra å være 32%, som de ble enige om i 2018, til nå å øke til 40%. Og i fjor så økte de altså installert effekt på solkraft med over 20%. Og med vind så ligger de på en økning på 8%. Så de har altså svart på den energikrisen ved å satse på den ene siden massivt og på fornybart og liksom framskynde denne fornybar satsningen. Og samtidig satse massivt på energieffektivisering. For jo mer du klarer å spare, jo mindre fornybart og jo mindre energi trenger vi. Og da er det også lettere å nå fornybar målsetningene. Men det er et veldig viktig virkemiddel i hele EU, og de gjør veldig mye nå for å nå fornybar mål i mange sektorer. Du hadde en umiddelbar. Bare en kommentar til det, for det vi ofte glemmer jo at Norge har, for det første så vi akkurat like elektrifisert i vårt sluttforbruk som verden må bli hvis vi skal nå 1,5-gradersmålet, altså 50% av vårt energiforbruk er elektrisitet. Alt det er fornybart. Det er 100% fornybart. Vi kan ikke ha mål om å være mer når det gjelder vårt eget forbruk. Så du må se fornybare mål i land som i dag har kull og gass i sin kraftsektor i sammenheng med mulighetene. 30 gigawatt offshore vind som Norge da potensielt skal produsere ekstra, det er ganske solid. Og det kan godt bli mer hvis vi får det til. Og det er jo ikke målene som bestemmer om vi lykkes, men det er den politikken som gjør hvilke prosjekter vi faktisk får til. Så jeg tror også det. Men det er klart at det som Europa har gjort er jo å reagere raskt til, og i noen land med imponerende hastighet, Tyskland spesielt. Sant? Altså i forhold til å reagere på at energi ikke lenger var sikkert, energi ikke lenger var billig. Og de hadde en høringsprosess som ble redusert fra 5 år til 5 dager når de alltid får godkjente regassifiseringsterminaler. Og kan da ta imot det flytende naturgass. Det er jo en politikk som har sine sider det også. Hvis du må gjøre offentlige demokratiske høringsprosesser i demokratiske land så korte for å få det til, så det illustrerer jo også hvor krevende dette er for Tyskland. Og de har jo da klart å gå fra å være svært avhengig av kull, olje og gass fra Russland for vel et år siden til null fra nyttår. Indra? Jeg tenker det er veldig viktig å høre på det industrien sier om utfordringene med å snu og med å akselerere, for eksempel på vindkraft. Men for meg så er det ganske klart at hvis man ser bakover, så har vi i Norge kommet i gang for sent. Vi kunne ha vært mye mer offensive for 15-20 år siden, og fra da frem til nå. Og det tror jeg, man kan ikke peke på noen individuelt som har ansvar for det, men det har vi som land da vært trege på. Og så synes jeg også at dagens politiske debatt og mediebildet i Norge er preget av en veldig innadvendt og på en måte egoistisk tilnærming til dette her. Både når det gjelder vind og når det gjelder utenlandskabler. Vi er også et veldig rikt land i utgangspunktet. Vi tjener helt ekstremt mye penger. Vi har en veldrevet stat som har kapasitet til å forvalte de pengene til på en god måte for hele befolkningen.
med en god velferdsstat og så videre. Og her har vi mulighet til å bidra til energitransisjon I Europa, som viktig for klimaendring. Og det holder ikke bare liksom, si at vi tar ansvar for vårt, hvilket ikke går så veldig bra akkurat nå, men I alle tilfeller så må vi også se på det. Det en internasjonal utfordring som man må løse sammen, og hvor Norge har mulighet til å hjelpe andre land I Europa med sin energitransisjon. Også hjelpe Ukraina, og I tillegg bygge systemer og relasjoner som er gunstige for Norge på veldig lang sikt. Hvor man knytter Europa og europeisk energiforsyning til Norge på lang sikt. Så det bare vinn, vinn, vinn på alle kanter. Og da synes jeg at den debatten vi har I Norge, den ikke balansert, og den viser ikke de reelle situasjonen. Marie, hvordan? Altså, dette ikke sant? Det nesten etablert diskurs I Norge at EUs grønne giv ekstremt ambisiøs. Herunder den mer ambisiøse Norges klimapolitikk. Norge må henge på. Mye av det som kommer igjen, denne grønne given som Europakommisjonen kjører på. Noe av det, masse av det EØS-relevant, så det kommer inn I norsk lovverk. Altså, hva betyr EUs grønne giv for Norges evne til å omstille I energisektoren? Altså, disse ambisjonene jo viktige for norsk næringsliv I forhold til, for eksempel, de kommer til å trenge hydrogen, de kommer til å trenge også mer fornybart, som vi kan bygge vindkraft, som kan eksporteres. Det også sånn at vi tar del I på en måte, EUs overordnet klimamålsetning gjennom denne kvotehandelen. Og det jo sånn at vi sitter jo på en måte og venter mye på liksom, ok, hva gjør EU og hva betyr det for vår eksport også av fossil energi? Det som helt sikkert, det tror jeg der vi også enige, at eksporten av fossil energi kommer til å gå tilbake, og EU kommer til å kutte klimagasser, og det betyr også mindre forbruk av fossil energi. Så det næringslivsinteresser og politikk, på en måte hvor mye kan vi bidra med for eksempel å produsere batterier inn I forsyningskjeder? Det ønskelig? Kan vi produsere solceller? Det jo også noen spørsmål som følger av denne Net Zero Industry Act, hvor EU ønsker å produsere flere ting lokalt I EU. Erik? Ja, litt, jeg tror, for det første, den norske eldebatten, elprisdebatten, jo særnorsk på en måte, og litt avvikende fra det jeg synes vi ellers skal etterlate som inntrykk I forhold til Norges deltagelse og rolle, både I å diskutere og faktisk forsøke å løse noen av problemstillingene I Europa. For det første så det norske klimamål. Altså jeg synes norske politikere fortjener ikke å få kjeft for norske klimamål. Norske klimamål mer krevende enn I alle andre land, fordi vi har allerede dekarbonisert det som lett å dekarbonisere, nemlig kraftsektoren. Og vi et langstrakt land med 25 flyplasser nord for Trondheim og med 2000 kilometer mellom Kristiansand og Hammerfest. Utrolig vanskelig å dekarbonisere. Og vi har mål om å gjøre det, og vi følger med EU på deres mål også på våre sektorer. Det ingen land I Europa som har mer krevende klimamål enn Norge. Det det ene. For det andre så viser vi vei på teknologi. Elbilene, som alle andre land må følge etter, det et eksempel. Det har kostet oss forferdelig mye penger, men har vært en type teknologi der Norge viser vei for hvor andre skal komme. Det siste, når det gjelder det norske samarbeidet mellom, I hvert fall mellom private aktører og myndigheter, og da til myndighetene I andre land, når det gjelder å håndtere den konkrete krisen, både på kort og lang sikt, jo forbilledelig etter min mening, både I forhold til mulighetene for å øke gasseksporten, som vi fikk til da vi var nødt til det, og det det myndighetene som bestemmer, det produksjonstillatelsene på norsk sokkel som avgjør om vi kan gjøre det. Det ene, og det andre den dialogen som nå pågår mellom Norge, Belgia, Nederland, Tyskland og England om de langsiktige løsningene, der både aktørene til stede, vi forsøker å finne løsninger på CO2-fangst, på hydrogen, enten ved å produsere hydrogenet lokalt, der de vil ha det, eller ved å produsere hydrogen I Norge og potensielt transportere hydrogenet til Tyskland.
Så du, vi gjør, men selvpisking en veldig god tradisjon I Norge, sant? Og det gjør vi mye av, men vi ikke så verst da, egentlig. Helt kort. Norge har en veldig høy fornybarandel, men Norge også ekstremt rik på fornybare energiresurser. Vi har helt eksepsjonelle vannkraftressurser, og også vind. Hvis du ser på et verdenskart over gjennomsnittlige vindhastigheter, så Norge et av de mest forblåste stedene I verden, pluss at vi har en god del plass. Både til land, på land og til havs. Jeg gjentar at statsministeren nevnte at en EU-debatt nå en dårlig idé, for det vil være polariserende. Det kan hende at hvis den kommer, at denne tematikken vi her har snakket om også vil ligge I kjernen av en sånn debatt, da kan vi vise tilbake til dette panelet for de gode argumentene for hvorfor Norge må hekte seg på EUs ambisiøse klimasatsning. Og med det så har vi hatt tre seksjoner I denne delen av programmet. Nå det lunsj, og så starter vi på igjen etter det.